Eller det mer at han har vært en cold robot hele tida. Og så når han får bade, så er han faktisk et menneske med nerver. Det er akkurat det, det er akkurat det. Han prøver å holde nervene i sjakk. Men her er de. Winners, finals. Color mot Jay. Falcon mot Link. Her har vi det. Yes. Starter med en boomerang. We would have it no other way. Ja, fantastisk. Okay, fin bare jump call it. Jeg ser tempoet i denne kampen. Her er jo mye raskere enn alle andre kamper. Det kan hende det er litt med nervene å gjøre. Mm. Bra stål på Nairn der på ledge. Klar, han kom seg vekk, og det gjør han. Ja, og vi husker jo fra når Jay og Kire spilte at Jay har ofte lyst til å bare holde tempo litt roligere, mens Kira har lyst til å tvinge seg inn. Det er litt det samme her. Kira og Color har litt sånn lignende spillestil på den måten. Men se han da! Han er jo... movementen hans. Og så bare måten han undershooter alle optionene hans og klarer å treffe Color. Kan se en rask adaptation av Color nå, og det gjør vi allerede. Han begynner nå å overshoote litt i stedet for. Fantastisk. Der klarer han å få... god tanke, veldig god tanke. Og dette der er det Color er så god på. Han fisker og leter etter spot dodges. Fordi han kan få så mye han kan få down air inntil... fantastisk neutral D. Ja, som sagt, han kan få down air inntil absolutt alt av 9. Ikke han som dreper på sånn 70. Så... OK, fint gear-up-tak. Fantastisk up-tilt. Ja. Det er vanskelig å dele med bombe på ledge av til, på grunn av disse neutral-gear-upene, så blir de truffet. Men fint å bare gear-up-tak, jeg timer det riktig. Ja, Wow! Så veldig fort at det kom til å være. Litt på hitboxen, treffer han på siden. Stamp Arnum! Bare tråkker på han når han fyker ut. Ja, okay. Nei, den er cheap. Og det er 44%. Det er ikke så mye. OK, nå begynner jeg å racke opp. Jay bare sender ut disse nairsa, bare for å sende ut en hitbox. Og se på han! Ja, er han det er stokk. Bare så... Han trengte ikke gjøre det engang. Han bare satt der. Og det er Stone Cold Killer Jay. Ja, det er snap. Og fantastisk timing på get up attacken der. Fail backer. Backer dash attack back air. Fantastisk. Og unlucky. Jeg tror han vil fastfall inn til side B. Treffer dessverre ikke noen raskt nok. Og nå tror jeg han, det er nå han kommer til å lete litt etter spot dodge-beats. Han har hatt hele stokken, nei, hele settet tidligere, han Color. Har tatt Color til Lasso ganske fort, altså. Det her har vært et raskt game i forhold til de andre games som vi har sett Jay spille. Ja. Det er jo godt. Men får den ned i neutral, bare sender det ut. Nei, jeg er absolutt klart å begynne å se noe her. Og nå Fian, ikke sant? Det er her han begynner. Og Fian! Nei, han leter etter air dodgen der, skjønner du. Fantastisk. OK, Jay i advantage igjen. Boomerangen er ute. Ja, trade, ikke en bra trade på Color her. Og går rett tilbake til boomerangen, ikke sant? Han har på en måte en veldig god gameplan. Og Fe stokker med neutral byen. Og det er en clean 1-0. Ikke altfor nære, mens last stock situasjon er det, da. Så kan absolutt se en god adaptation av Color her. Og han er jo allerede begynt å adapte gjennom dette settet. Så det er veldig bra begge to, spesielt av Jay. Det er akkurat det. Jeg liker litt hvordan disse to spillerne liksom kind of embodyer karakteren deres. Ja. Hvordan Link er sånn trained soldier, ikke sant? Tenker analytisk på kampen. Mens Captain Falcon er liksom fast-paced, ikke sant? I bilen. Han tar liksom momentum og kjører unna med det, akkurat som Color gjør. Så ja, vi får se om Color får kjøre med momentum, eller om han blir stoppa og krasjer i veggen, liksom. Det er det som er spørsmålet om kampen, da. Den der flygetingen er jo mad nice. Flyvetingen? Ja, hva er det skipet hans? Hva heter det? Ja. Den banen. Yes! Big Blue eller noe sånt. Ja, Big Blue er det. Ja. Rett inn til game 2. Ingen småsnakk, ingen noe. Bare rett på. Rett på, ja. Her er det ikke tid for å småsnakke. Her er det seriøst. Her er det for the money. Akkurat. Og du merker allerede på gameplayet. Litt faster gameplay. Dine kamper her bare vært faster. Litt ukarakteristisk av Jay, dine her turneringer her. Men kan hende Color bare rett og slett stresse han, da. Veldig fin gentleman. Går ikke for rapid jabben. Og Color har antakeligvis gått callous pga. plattformene og måten Falcon har mye gode extensions og mye komboer på disse plattformene. Men allikevel en stor bane. Oh my god, går nesten på snipen. Men allikevel en stor bane er fint for Jay, som har lyst til å ha litt mellomrom mellom dem og sende disse prosjektilene. Veldig, veldig fin. Og der var han veldig fin. Veldig fin wall jump der av Color. Mix up timinga. Ja, veldig fint. Det står så mye som mulig når folk leter etter en Trump punish. Åh, det må man tilbake på.
Okay. De nærene er så fint å dekke options fra Color. Han bare går for downbyen. Ja. Color er crazy for å gå for de downbyen alltid, altså. Jeg tror han begynner å read jump timinga til Jay, fordi ja. Jay har en tendens til å jumpe to ganger, og så pleier han enten å gå for en grand option etterpå, eller en retreating aerial igjen. Det har han gjort litt. Veldig fin fair, ikke sant? Han er ikke redd for å gå for deg, og det er det som er imponerende. Han vet rangeen, han er komfortabel med å gå for deg. Mm. Absolutt, det er bread og F-tilt. Nei, F-tilten veldig bra. Så du kan se... Ja, og Jay har en tendens til å hoppe mye bare for... Han vil sette opp de aerials, ikke sant? Sette opp boomerang. Veldig bra å hoppe. Men han er også flink til å mixe opp timinga. Men Color tydeligvis plukker opp på noen når han bruker disse downbeansa for å punishe det. Ja. Nei, disse downbeats han... Fin boomerang-conversion. Så downbeats har absolutt vært litt breadwinner-score. Riktig idé, litt off. Se han den. Oh my god! Han hadde readen. Fin punish fra Color. Ok, back to neutral. Bare vil steppe tilbake. Han var så klar for det! Color så den ikke komme, men Jay visste at den var der. Off the backboard. Prøva... Danse av veggen der. Ja. Veldig smart. Hvis du mister den tekken, så ja, det er død. Det er en skubbe situasjon, for det er akkurat den rangen. Ja, veldig, veldig fin oppi. Det er den rangen der det er litt kleint og neutral get-up. Nei, neutral tekke. Og så blir det litt sånn lett å read hvis man tekker en side. Så jeg skjønner hvorfor han ikke tekker der. Det... Mm. Ok, det er det som er skummelt med neutral get-upen og bommen der. Du blir truffet av den, mindre det har gått for lang tid. Ja, det er det. Det er litt vanskelig å spille mot. Ok, fin air. Lettere den kombo starter. Altså, vi har sett hvor eksplosive disse kombene kan være. Ja. Det skal ikke mye... det er like før. Det er like før. Hør Jay le på siden der. Fantastisk. Vent på at boomerang kommer tilbake. Spreng seg selv på slutten der også, med class. Ja, ja, ja. Bare for å show off. Ja, vi glemte å resette. Nei, jeg tror det er 2-0 til Jay. Ja. Eller... Nei, vi glemte å resette. Nei, det er 2-0. Er det 2-0 til deg, Jay? Ok. Okay. For fokusert på kommentarer, jeg husker ikke. Ja, og litt morsomt å høre Jay leves da, fordi det var noen jank interactions på plattformen. Det er Jay flink på. Han er flink til å... Når det skjer noe jank, ikke være sånn... Ja. Men i stedet være sånn, ok, ja. Ja, jeg ler av det. Ja. Bare fortsette, liksom. Ok, det har ikke noe å si. Nå skal jeg fokusere på det jeg må gjøre for å vinne. Ja, sånn så når Pikachu dreper deg på null, liksom. Bare le. Jeg bare være sånn, ok, nå er det min tur til å spille bra, ok? Jeg må spille bra for å komme meg rundt det. Det var min skyld at jeg ble truffet. Ja, nei, det er en healthy man's mindset. Det er en jeg ikke har hatt før. Nei, ikke heller. jeg tiltar for lett. Men boomerang-starten, the classic of Jay. Ok. Der fisker jeg den andre. Og det var her på ledge hvor Color var så innmari sterk mot Whoopi. Han har ikke fått like mye ut av ledge mot Jay. Det er kanskje litt mer tricky det å ledge-trappe Link når han har alle disse to. Så jeg er ikke helt sikker. Men han har kanskje ikke hatt advantage like mye i det hele tatt. Men han har i hvert fall ikke fått så mye ut av ledge som han fikk mot Whoopi tidligere i turneringen. Veldig godt poeng. Du merker også at Color akkurat nå... veldig fin mix av drift der. Han bare holder seg tålmodig der. Veldig fint. Ja, nei, bare man merker at Color er veldig flink til å bruke plattformene og extende komboen sin på her. Veldig fin. Hva i alle dager han... Kul kombo. Det gjorde liksom ikke så mye, det var bare veldig kult. Det er så kult. Ja. Nei, den der bomba. Den SD-en nesten også. Oh my god. Nå sier vi. Jeg går for en opp-smash. Typisk Captain Falcon option. Yes. 130-100, og begynner å evne opp. Veldig fin. Bruker J-tekken mot J. Ja. Dina så du på en måte holdt seg litt til veggen, så det var litt merkelig at han ikke fikk tekken der, men kan enda er litt nerva. Ja, det skjønner jeg. Det blir fort det. Og se den jab 2 til... ja, til Becker. Veldig fint. Fin jump call det her. Fin jump call det. Veldig fin DI av Jay her. Lever på 150, det er faktisk veldig overraskende. Det er jo Towns. Er det Smashville? Ja, det er Smashville. 0-0, ja, Smashville. 0-0. Og før vi se. Veldig kult av Jay å mikse opp optionsene der, for i stedet er Air Dodge-en, og nå prøver han å nere da. Ok, da kom boomerangen, avbryter komboen. Ja. Det er insurance plan, altså. Ja, og det går liksom ikke an... Fjernet! Light at den er...
ground option der. Får ingenting av det. Fin patience i tech-situasjonen. Bare holder seg der og venter med å velge option før bomrangen nærmere. Ja. Nei, men du ser der kommer color litt sånn signaturen ut. For han leiter veldig etter så der at du panic-optioner, og så air-dodger du. Og så bare dreper han deg. Ja, det akkurat det. Åh, fin F-til. Oh my god, han dier litt sånn. Ja, han har nok vært død uansett, for han tok jumpet. Ja, ok. Det var så nære å være på finishen der. Åh, wow. Åh, fin boomerang. Det er noe veldig different med å bli truffet av en point-blank boomerang. Det er noe sånn... Det er vanskelig å dodge, jeg vet ikke hvorfor. Ja, og så når den treffer deg, så er det sånn skikkelig dunk. Ja. Lille lyd, det er sånn, au, man, hvorfor måtte du gjøre det? Ja, bro, ikke slå. Bro, au, i. Det er actually hurt. Åh, fin. Ok, det her burde være en stor punish, men litt av stor punish der, faktisk. Litt tricky, det var bra drift av Color. Ja, ikke sant, for der har han Rita. Dette er det han har gjort litt innen kampen. Han kastet... Åh, dessverre, ja. Han kastet bomba 3-0 til Jay. Ja, solid winners finals. Jay går da videre til Grand Finals. Det er garantert topp 2 placement. Ja.